Da er vi i gang. Kilometer. Føles bra. Parken, og så er det i mål. 5 kilometer igjen. Nå er det bare 1 kilometer igjen. 3 kilometer igjen. Herlig! Å, fy faen. Nå har jeg måttet gått litt. Det er 2 kilometer igjen. Og bare ta seg sammen. Få det unna gjort. Men nå skal det bli godt å komme igjen. Fy faen. Åh, nå er det godt ikke å legge igjen. Ja, jeg vet.
Ja, få tempo så får vi fart på det. Hei! Jeg har en passering 3 kilometer.